Som førstemann på stedet ved en trafikkulykke, er det ditt ansvar å sikre ulykkestedet og ringe 113. Du må også gi livreddende førstehjelp der det er mulig. Følg disse rådene om tiltak. Ta på refleksvest og sett opp varseltrekant minst 150 meter før ulykkestedet i kjøreretningen. Når ulykkestedet er sikret, ringer du 113. Hvis du kan komme til, finn ut om noen i bilen er bevisstløse og hvem som puster. Du skal ikke flytte på noen av passasjerene som sitter fastbent i bilen, men du må sikre at de har frie luftveier og støtte til nakkerygg. Hold hodet i nøytral posisjon. Bruk jakker eller tepper til å holde de skadede varme. Ytre blødninger kan du forsøke å stoppe ved å presse et tøystykke hardt mot kuttet. Med din hjelp er det enklere for redningsmannskapet å spare minutter og redde liv.